Har du noen gang sittet på do og tenkt på hvor heldig du er? På at du har en do hvor du kan lukke døren hvis du vil. Hvor det er dopapir å tørke seg med og rent vann i springen så du kan vaske hendene når du er ferdig. Og så når du spyler ned, så ser du alt bare forsvinner ned i do. Jeg glemmer å tenke på det også. Jeg synes liksom bare det er sånn det skal være. Selv om jeg vet at i en del fattige land så er det mange som ikke har en ordentlig do å gå på. Kanskje finnes en grøft i utkanten av slummen der de bor. Dit går alle sammen når de skal på do. Men ofte er det sånn at spesielt jenter ikke kan være helt trygge når de går dit etter at det er blitt mørkt. De som ikke engang har en grøft å gå til, de må finne en avis eller en plastpose eller noe annet å gjøre fra seg. Og så kaster de den fra seg, så langt de kan. De kaller det for småfly eller skuddraketter. Og det høres jo nesten litt morsomt ut. Men det er ikke det, vet du. For den posen med bæsj, den sprer bakterier og gjør at folk kan bli skikkelig syke. Sånn skal det ikke være. For alle må vi på do hver eneste dag. Jeg har skrevet litt om det i en bok som heter Do, en stinkende reise gjennom bæsjens historie. Vi blir flere og flere mennesker på jorden. Nå er vi rundt 7 milliarder. Da blir det ufattelige mengder kloakk. Og et eller annet sted må vi gjøre av all den bæsjen. Tenk om vi kunne bruke den til noe lurt? Noen har forsket på om det går an å spise den. Det er kanskje ikke en veldig god idé. Da er det lurer å bruke den til gjødsel, som gjør at planter kan spire og gro. Noen forskere har klart å omdanne bæsjen til kull, som man kan fyre med og grille maten på. Kloakken kan også omdannes til strøm og varme og til biogass, som kan erstatte diesel i store, tunge busser. Det er kanskje litt teit å si det. Men det er en dritgod måte å bruke det som ellers lett kan bli et stinkende og smittefarlig problem på.